Edvard Hoem han sa det at Molde det puster annerledes under Moldejazzen. Og det en stor ære for meg å klare årets internasjonale Molde Jazzfestival for åpne. Verdien som Moldejazz har for Molde er enorm. Konserter, folkelivet. Det gir ringvirkninger til næringslivet, det gir åpenhet i forhold til mangfold. Årets Barrack NSNN jazzstipendiater, I like to sleep. Tusen takk til alle dere som bryr dere og som aktivt deltar i arrangementet Moldejazz år etter år. Det betyr veldig, veldig masse for oss at Sparebank 1 er inne og støtter festivalen, nettopp fordi at da kan vi tenke langsiktig, og vi kan sette i gang utrolig spennende prosjekter som varer over tid.